Vil du være ballen? Jeg trenger flere ballen, tror jeg. Lyd meg. Synkronisere. Kruse. Ok, folkens. Velkommen tilbake til en ny video her på kanalen min. Nå jeg på Åskollen og har fått med meg et par keepere og noen ballentere. Og i dag skal jeg prøve knuckleball. Jeg ikke så veldig flink på det, men jeg må jo øve litt. Ok, men før vi starter med å skyte, så skal jeg vise en veldig kul ting. Fordi nå har jeg endelig fått i posten de nye klistermerkene. Dette her har jeg gledet meg veldig lenge til. Dere husker sikkert de forrige. De så sånn ut. Og som dere ser nå, bare vise. Når jeg deler ut klistermerker, så er det mange av dere som fester den på baksiden av telefonen. Og da ser du at ja, klistermerket er kanskje litt for stort. Så det har jeg da gjort noe med nå. Nå har jeg designet dem litt mindre. Og så er de også litt kulere. Bare åpne her først. Ok, er dere klare? 1, 2. Der vet du. Se. Kan vi vise litt nærmere. Sånn her ser altså de nye... Sånn her ser altså de nye klistermerkene ut. De er litt mindre. Det er fordi at det skal være mulig å feste dem på baksiden av telefonen. Så jeg har gjort dem litt mindre og litt kulere design. Så dere kan se forskjellen på de to her. Hvem er kulest? Den eller den? Disse klistermerkene kan du feste på telefonen, som sagt, eller på PC, sånn som jeg har gjort. Jeg har allerede prøvd på harddisken. Kult! Og så kan vi ha en liten konkurranse hvor vi kan vinne 3 sånne klistermerker. Helt nye klistermerker. Det du kan gjøre for å delta er at du kan kommentere hva du liker best med denne kanalen. Og i neste uke, neste mandag, så trekker jeg da 2 vinnere som får 3 klistermerker hver. Men det kommer flere sjanser. Jeg skal ha flere konkurranser senere. Og jeg kommer alltid til å ha med klistermerker når jeg er ute og spiller fotball og så videre. Så yes, da kjører vi videre med video. Suser. Første forsøk og tverlegger inn. God start. Klarer det? Det kan være litt farlig, vet du. Nei, det var alt høyt. Nei, alt for dårlig. Klarer det? Nei, så dårlig. Klarer det? Høyre kryss. Prøv da. Av midten. Redning.
Nei, det var veldig fin redning. Bare satt den helt ned på bakken. Kruse! Det bra. Fått noe fin da. Var den inne? Så den. Ja, fin redning. Klar. Jeg hørte det. Nei, det var dårlig. Dette blir et trickshot. Klasse. Klasseskudd. Klin til alt du har. Ok. Klasseskudd! Sier jeg ikke det! Å, herlig. Nei, det var for høyt. Alt for høyt. Ok, det begynner å bli sent, så jeg tar fem forsøk til. Skal jeg få inn i krysset? Skal du det? Ja, ja. Oi. Ta bare highlights da. Ja, det god. Det smelter! Jeg er rett inn! Du har treffet krysset til høyre. Ok, skal prøve. Ok, siste forsøket. Så god det var, så må du like og subscribe! Det var mål! Det var bare en. Jeg har klipp til at vi gikk inn. Det var kvelden søkt. Takk til keeper og ballentere. Jeg er keeper. Jeg er Lukas. Og ballenter. Hei.